I dag skal jeg gi deg noen tips om hvordan du kan spare miljø og lommeboka med økonomisk kjøring. De gode tipsene er jo hvordan du kjører bilen. Men det er jo masse ting du kan gjøre utenom det, som egentlig du legger til grunn først, tenker jeg. Og det kan jo være sånn som at du tar ut unødvendig last av bilen, ikke har takboks på hvis du ikke har behov for den. Lufttrykk er veldig viktig, for har du for lite luft i dekkene, så får du en hardere rullemotstand. Det er jo viktig å prøve å spå trafikken og prøve å se langt frem i trafikkbildet hva som blir til å skje. For å slippe å unngå å bremse hardt. At man ser på grafen her nå, så viser man jo da at man kjører økonomisk, at jeg bruker ingenting bensin. Denne grafen her viser da at jeg kjører på ren strøm. Nå slipper jeg opp gassen, triller jeg bare mot, så ser at den bilen der skal til høyre, og så holder jeg bare siget bak den. Slipper å unngå å stoppe helt. Så lar jeg bare bilen gli gjennom rundkjøringen. Ja, da skrur jeg av aircondition bare for å... Jeg har ikke behov for den nå. Det å kunne holde flyten og rett og slett komme sigene sine mot rundkjøringen, for eksempel, for så bare siger fint ut. Og ikke minst slippe andre biler inn i trafikken er også veldig viktig. Ja, du kan jo si at du har jo en måte på hybridbiler, spesielt hvor du også lader under kjøring. Kjører du ned for eksempel tverrforbindelsen som er veldig kjent her i Tromsø, så kan du bremse litt på girene, eller du går på setter bilen i noe til boost. Da booster han batteriet og lader mer. Da triller jeg bare. Skal jeg prøve å unngå å trø foten på bremsa, og da går jeg bare ned her i den som heter B, og da kjenner jeg også at du får litt motstand i bilen, at han ligger og bremser nå på girene. Nå rører ikke jeg bremse, jeg bare lar bilen selv bremse. På en vanlig manuellgir så vil jeg bruke girene til å bremse. Så hybrid er jo egentlig at du kan egentlig bruke den til alt. Både langtur og de korte, billige kjøringene man kan gjøre i byen. Jeg har jo en applikasjon på telefonen min som jeg bruker veldig mye for å se om jeg har kjørt miljøvennlig. Nå skal vi se hva vi har brukt på den turen som vi har kjørt nå. Da ser vi at vi har kjørt i 38 minutter. Vi har brukt 0,0 liter på mila, altså 1 dl drivstoff. Og der står det klokkeslett hva til vi starter å kjøre og hva til vi stopper. Så hvis du følger de tipsene her, så vil du redusere opp i 30%. Da sparer du deg av pengebok og miljøet.